Chilen og laget et fiskeprogram, og jeg var der i to uker, og da jeg kom hjem, så spurte jeg hva du hadde holdt på med. Ja. Du var veldig hemmelighetsfull, Harald, og du ville ikke si hva du hadde gjort. Nei. Men nå har du sagt at du vil gjøre det. Ja. Ja, jeg ler godt nå, men... Ja. Hva har du prøver å si med latteren og den tonen der? Nei, det jeg prøver å si at de såkalte fiskeprogram du lager omkring verden, jeg vet ikke om, har noen av dere sett på det fiskeprogram til Bård? Gjør stille sånn med fingrene. Nei, takk. Ja. Nei, det hører ingenting, men i hvert fall... Ok, så bare jeg synes jo at NRK har økonomisk krise og sender de to kompiser rundt omkring i verden. Det, jo, det god økonomisk politikk. Ja. Og ironisk ment, hvis du ikke skjønte det. I hvert fall, og så er det... Det har vært bra. Det programmet hadde enda tatt med noe fisk tilbake, men dere bare hiver den ut igjen. Mm-hmm. Og det er det jeg har tenkt å ta litt tak i. Vi kan se klipp fra noen av de fiskeprogrammene som Bård, han er Lars, han Dusten, har laget. Ja. Først så driver de og fanger. Masse skrål og skrik og... Ingenting med naturen å gjøre, bare sånn høy og sånn. Plager fisken, og så, når du tar, så tar du opp fisken, og da driver du liksom av veieren og opptatt av hvor mye den veier og sånn. 2,5. Tror du, men da tar du kanskje steikeren. Nei da, dumme sånne pumpebevegelser, og slipper den ut igjen. Hallo, det er det mest dystete jeg vet om. Ok. Så jeg kan avsløre nå at jeg faktisk laget en parodi på de fiskeprogrammene. Ups, ja, ok. Sammen med en skuespiller, ganske anerkjent, en skuespiller fra Nationaltheatret. En ganske treffsikker parodi, vil jeg si. Her er min harselas med Bårds fiskeprogrammer. Nå har vi reist i 40 timer. For å komme hit, helt fra Skien. Det er veldig, veldig fint i Skien. Og det er ganske fint her, ikke sant, Lars Lent? Åh, oh, Lars Lent, se der! Åh! Oh. Ta han, du! Jeg kan, du! Skal jeg ta han? Ja, kan! Kom igjen, da! Lars! Der, da! Der, da! Yes! Yes! Yes, da! Røbbeten! Hei! Så veier vi dem. 400 gram! 400 gram! Men, da skal vi ikke spise dem! Nei, vi må putte dem tilbake i jorda! Dette jorda, ikke sant, til Lars Lent? Skjønner hverandre! Slipp meg! Ja, takk, Lars. Shabali! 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 Ja! Men hva er det der for noe? Det er jo en opptakende så utviklet en sånn intern humor-sjargong. Magien er der, men en gang vi treffes, han verker utrolig gøy. Blir du sur eller noe? Jeg blir ikke sur her da. Lite! Ja, jeg skjønner. Jeg blir ikke sur her da. Ikke noe med det, men jeg bare lurer på, er det det her dere fikk det på to uker? Jeg har faktisk laget en parodi til, okay. Hvis du ikke vet det. Du blir lite sur da! Jeg blir ikke sur av alt. Vi lager en parodi til å benytte oss av noe av det samme knepet, med at vi bytter ut fisk med noe annet, og at vi kaster ut i den bytte, synes du har hatt ganske på kornet, synes jeg. La oss se på det. Give me pie! Pie! Fikk jeg ikke å vente lenger, så kan du ikke komme av, vær så snill. Jeg kan ikke ligge med deg. Nei, ikke ærlig. Vi gjør ikke det, skjønner du. Vi skal sette deg ut på gaten etterpå. Det er bare én ting vi må gjøre med deg først. 65 kilo! Lite sur, da! Jeg liker sur! Ja, jeg skjønner. Har dere lagd noe mer, Lars og Harald? Ja. Ja. Nei. Hva er det for noe? Nei, det ble ikke så bra. Det ble ikke så bra? Nei, det siste, altså det er noe vi er fornøyd med der. Det er litt sånn par velrettede spark til at du røyker og er kristen og sånn. Du, ikke si det nå. Det gikk ikke så bra. Nei, det er jo beste Øverland-tradisjon at angrer på Bårds kristendom og røyking. Ja, da, ok. Da skal vi se den. Det er den siste, ikke sant? Ja. Da skal vi se den tredje og siste fiskeprogramparodien av Larsen og Harald i beste Øverland-tradisjon. Ja, jeg er jo kristen, jeg er jo... Kristendommen er jo veldig bra! Gud er veldig bra! Selv om mange grusomme ting jeg har gjort i kristendommens navn, det gjør jo ingenting til! Nei! Det gjør ikke jo! Men, se der! Den forsvann! Den skal vi ta! Kom, vi går med barnen!
Du får lov å veie bussen. Kom, Lars! Kom! Kom da, Lars! Og nå skal bussen kjøre videre, og jeg skal bare, og Kristian, og kjøre videre sånn. Og Kristian, og...